Fra urgammel tid har havørna vært et karakteristisk innslag i norsk kyst- og fjordnatur. Vi ville forsøke å samle havørne som sokna til Breisundet og etablerte en åteplass midt oppe på Kvalneset, ytterst på Hessa i Ålesund. Måsa og kråkefugler kom selvsagt først, men når rovfuglalarmen omsider gikk, var ikke det havørn, men en ung hønsehauk som kom og tok for seg av kjøttmaten. Da hauken var stappmett og for sin vei, var unge og gamle svartbaka og kråke kjapt tilbake. Det tar sin tid å opparbeide en slik åteplass. Havørne er forsiktige og har god tid. De skal være trygge og sultne før de går ned på bakken. Først etter ei uke landa den første havørna i minusgrader og nærma seg frossent kjøtt og ei frossen blokk med storsild. Kråkene er smarte. Straks ørna var nede, var de på plass og hakka i den stivfrosne maten. De rett og slett inviterte og trigga ørna til å komme. For når ørne river opp åtsel, blir det straks håndterlige smuler å få tak i for kråkene. Det var en skikkelig gammel ørn som kom først. Fargekoden på venstre fotring var svart over oransje, en fugl merka i 1995. Senere leste vi nummeret på høyrefoten også. Denne 18 år gamle hoa ble klekka ut i et reir på Nordland i Kristiansund, kunne lederen i prosjekt Havørn, Alvottar Folkestad, etter hvert fortelle. Så kommer havørn nummer to ned. Også den ringmerka, men med fargering fra 2009. Den forsøker å jage den gamle hoa av matfatet, men det nytta jo ikke. Og nå oppdager vi at denne fireåringen har brukket venstrefoten. Kanskje har han fløyet mot ei kraftledning eller vært i kamp? Brukkefot får etter hvert tilgang til maten nedfor bergknausen og hiver innpå stivfrossen sild. Ei tredje havørn ankommer, men forflytter seg lenger ut på Kvalneset. Ikke så lett å få frossenmat ned til tining i kråsen. Den gamle ørna har også svelgebesvær, men det går til slutt. Flere havørner ankommer og lander ute på neset. Fire stykker er nå nede, og den femte kommer som et jagerfly inn for angrep mot åteplassen. En fjordårsunge så tøffer seg, men den finner kjapt ut at her er det bare å stille seg bakerst i køen. Følg med nå. En svartbak har tatt et stort stykke frossensild, men legger det fra seg på berget. Ute på neset har Brukkefot med sitt skarpe ørneblikk observert hendelsen og tar av.
I sakte film kjører vi nå en scene som viser hvordan han, for dette en hannfugl, med sin ene friske fot klarer å gripe dette sillestykket i flukt. Med sitt handicap er fuglen i stand til å livnære seg. Den voksne hoa har spist i 3 kvarter og har dratt sin vei. Brukkefot har fått åte for seg selv. Men så suser det inn en annen hann, og den viser ingen nåde. Enda 2 havørne lander kaklene ytterst på neset. Den nye hannen foretrekker kjøttmat. Den er også ringmerket, og når vi får sjekka ringfarge og nummer, viser det seg at dette er en fugl klekket ut i et reir på Leinøya i 2007. Men sjekk den nebbkroken. Vi ser at ørna av og til ikke får lukka nebbet. Krokspissen stopper mot undernebbet. Det er i hovedsak havørene som sokner til Ålesund, Breisundet og Storfjorden på Sunnmøre vi møter i denne filmen. Siden Hessøya med Sukkertoppen markerer grenser mot flere av hekk- og jaktområder, og siden havørnparene i disse områdene kjenner hverandre, kan vi oppleve å se flere av dem samlet rundt et åtsel i fjøra, uten for mye knuffing. Havørna er kjempen blant rovfuglene. Har en kroppslengde på ca. 1 meter og et nesten rektangelformet vingespenn på godt over 2 meter. Vekta vanligvis fra 4 til mer enn 7 kilo, og i snitt er hoa markert større og tyngre enn hannen. Havørna lever i hovedsak av fisk, men også av sjøfugl og åtsel. Og forskning har vist at havørna ikke er en trussel mot vilt og husdyr. Havørne er spesialister på glideflukt. De kan skru seg opp til mer enn 3000 meter. Ørnevingene gir et godt areal å seile på, sammen med en utspilt stjert. Havørna har et utrolig godt syn, mye bedre enn hos oss mennesker, og siden øynene er plassert i front, ser ørna stereoskopisk, med evne til god avstandsbedømmelse. Havørna har fargesyn og kontrastsyn som kan minne om bruk av polaroidbriller. Spesielle oljedråper i øyet reduserer lysrefleksene og gjør ørna i stand til å se fisk som svømmer under havflata. Den kraftige klørna av keratin, av samme sterke substans som nebbet, er et presisjonsredskap, avgjørende for vellykka jakt og sjølforsvar. Ei storvokst furu er gjerne førstevalget når havørnreir skal bygges. Det er helst på de store fjelløyene ute ved kysten
at havørnpar har reir på ei grasbevokst fjellhylle. Norske havørner har oftere en unge i reiret enn to, men tre unger kan forekomme. Hvert år ringmerkes havørnunger langs det meste av norskekysten. Ringene som brukes er solide metallringer som tåler slitasje. Ørna får en ring på hver fot, med registreringsnummer som forteller om reirplass og merkeår. Den ene ringen har et fargekode som indikerer merkeåret, som på denne ørna klekka i 2009. Svart over blå årskodering. Og her kommer en ungfugl, klekka ut på Sula i 2012, men ungdommen er ikke klar over at svaberget er glatt. Den er en av de første, nummer 11, med en ny type årskoderinger tatt i bruk i Europa. Svart ring med individnummer og bokstaven N for Norge. Gjennom mange år har også havørnunger fra Nordvestlandet blitt hentet fra reir med mer enn en unge og sendt over til Skottland og Irland. Der etablerer de nå en ny havørnbestand etter at havørna i Storbritannia ble utryddet tidlig på 1900-tallet. Sammen med åtseletere som kråk og ravn kan havørnene, særlig om vinteren, være renovatører som fjerner døde sjø- og landpattedyr fra kyst- og fjordlandskapet. Det kan være en død kval eller sel som har drevet inn, eller åtsel som vi mennesker har lagt fra oss. En død hjort eller et rådyr blir heller ikke liggende lenge før renovatørene er der. På overnebbet har havørna to store åpninger som stort sett har samme funksjon som menneskets nesebor. Og for en fugl som i likhet med gribbene også livnærer seg av åtsel, er det en fordel med en viss mengde luktesans. Unge havørne har svart nebb. Etter hvert blir det grålig og til slutt både kraftigere og gult når fuglen er kjønnsmoden. Overnebbet har en spiss og skarp kro, overlappet undernebbet og dannet en kraftig saks med kvasse skjærekanter, velegnet til å rive og klippe opp skinn og kjøtt. Fjørdrakten har flere lag og beskytter kroppen mot både kulde og sterk varme. Voksen fjørdrakt med hvit stjert, lyst hode og halsparti får havørna når den blir kjønnsmoden ved 5-6 årsalderen. Unntaksvis som fireåringer. Her ser vi en ungfugl som plages av en modig kråke. Å være fjordårsunge betyr å vente på tur, sammen med svartbakene, som også tilhører renovatørene og møter skrålende opp der det er mat å finne. Omsider blir det mulig for den unge havørna å få seg en matbit. Enkelte andreårsfugler kan være ganske lysbetta i fjørdrakta, og her har vi en som viser frem flott balanseakrobatikk på vinterfrosse kjøttball. Og så gjelder det selvsagt å markere seg med lydsignal. I flokken av voksne havørne som vi klarte å samle ved Kvalneset, var det stint med rå kraft. Ørnene forsøkte å presse hverandre bort fra kjøttmaten, men uten at det gikk på livet løs. Når de fleste ørneparer rundt Ålesund møtte opp, så måtte det også stillfotograferes. Storsildfiske og torskefiske på nyåret hjelper havørnene gjennom vinterknipa. Du kan se flokker av havørn sammen med måsene i kjølvannet etter sjarkene. Småfisk og innmata fisk som kastes over bord blir plukka opp med en utrolig presisjon og i stor fart.
havørna kan spise maten i flukt før den stuper ned for å hente mer. Og havørna løfter sjelden bytte på over 2,5 kilo, helst under 2 kilo. Havørnen i Breisundet har full kontroll på når det er noe å hente bak sjarkene, både i forhold til årstida og tida på døgnet når garn og fangst dras inn over rekka. Her er det 11 havørner bak sjarken, og når det blir så mange, holder måsene litt avstand. I disse store ørneflokkene er det både fastboende og streifende ørner i siste kategori, mange fugler i forskjellige årsklasser. Av og til mister ørna fisken den har plukket opp, men er snar i snuen for å stupe ned og plukke maten opp. Vi har også fulgt et havørnpar via webkamera. Kvaliteten på bildestrømmen var ikke den beste, men vi fikk et innblikk i livet på reirhylla. I begynnelsen av mars var havørnparet i gang med reparasjon av reiret sitt, og når slike lange greiene skulle på plass, måtte paret samarbeide. Her er han kommet på reiret og får se det nylagte egget for første gang. Havørna er tilpasset et liv langs vår værharde kyst. Med egglegging i mars-april risikerer ørnene å ruge i snøstorm, men brer ut vingene for å beskytte reir og egg. Få dager senere, den rugende hoa snør rett og slett ned, men selv havørnen må på do en gang iblant. Og i kveldinga, samme dagen, blir det snøstorm. Et par dager har gått, og været er mer stabilt. Hoa kommer inn for å avløse den rugende hannen. Det gjelder å trø varsomt. Hoa flytter på litt gras og lyng, så reiret er fôret med, før hun legger seg til å ruge. Lik etterpå er han tilbake. Han finner ut at ei grein ikke passer inn på landingsplassen, og flytter greina ut på snøkanten på andre siden. Det er klart for frokost i ørnereiret. Han er den som stort sett sørger for matforsyninga i rugetida.
Omsider kommer han med et fiskemåltid, sannsynligvis hentet på spiseplassen til en oter. Oteren er en viktig bidragsyter for havørnene våre, og slakteplassene til oteren patruljeres systematisk. Der er det som regel fiskerester å hente. Og mens frua spiser, legger han seg på reiret. Den 24. april kan vi via webkamera se hoa med eggskall i nebbet. Første unge klekka ut. Webkamerabildet viser hoda på to dununger noen dager senere. Vakthold ved reiret, og etter hvert kan vi se at de to ungene vokser og kommer seg på vingene. Havørna er godt kamuflert i kystnaturen og vet å utnytte det. Her er fire ørne, ei på ei grein oppe til venstre og tre tett sammen nede til høyre. Men havørnene kan også eksponere seg og markere territorier, både fra bakkenivå og fra lufta. Vi er tilbake på Kvalneset. I dag serverer vi frossensill, og den gamle hoa fra 1995 og kroknebb er på plass. Observasjonene vi gjorde de dagene vi bøtte gjestebud, tyder på at disse to var et par. Damene har rangen, men hvor skal man begynne? Den sillebiten så fristende ut. Han får lov til å overta, men hva skal man gjøre når nebbet låser seg? Sannsynligvis har denne fuglen en unormalt stor produksjon av keratin, samme stoff som neglene våre, som gjør at den ikke klarer å slipe ned nebbspissen nok ved naturlig bruk. Med sitt handicap brukte kroknebb lang tid på å få i seg nok mat. Han måtte bruke tid på kvelden også, når han egentlig burde vært på nattekvisten sin.